God dag. I dag har jeg tenkt å ha en liten storytime. Da skal jeg fortelle litt om hvordan vi møttes. Så i dag er det den 9. mai. Og da er det 2 år siden vi ble sammen. Så da har jeg tenkt å forklare litt hvordan det skjedde. Det var 2014. I april. Det var ganske fint vær. Sol. Sånn, været kunne gå i shorts i og ja. Spolte jeg opp denne. Sånn. Ja, det var april. Veldig fint vær. Kjempevarmt. Ja, og så var jeg med ei. Og da skulle vi på butikken for å forhandle litt snacks til kveld. Og da møtte vi på altså kjæresten min nå, og kompisen hans som ja, så vi skjedde ikke mye da, men bare hilste og sånt. Og så gikk vi litt videre, og gikk vi hjem for å være på liggebesøk. Da var vi litt der borte, og som hadde, ja, ikke så mange planer. Og da ble vi invitert av de to til stranda. Så da takket vi ja til det. Det var jo så godt og varmt at vi kunne bade. Så pakket vi med badetøy og sånt, og var kjempeklare på oss å bade. Så husker jeg det var veldig genert den dagen. Ja, så husker jeg hadde mensen da, så det var ikke akkurat veldig kjekt å være på stranda da, men jeg fikk ikke sånn bade da, jeg var mest på land da, så ja. Men likevel så var vi der en stund, altså det skjedde ikke så mye, men så begynte vi bare å fløte litt sånn smålig, men ikke sånn masse. Og så var vi der en stund, og så reiste vi hjem da, meg og hun da, så reiste de to videre. Da kjente jeg at det var et eller annet, men jeg klarte ikke helt å sette helt ord på det. Det var et eller annet følelse, men det var litt tidlig å si. Så etter hvert så spurte vi om de ville også se film, så da kom de bort til oss. Det som hun som jeg kjente, det var hennes hjem, som var borte der, og da kom vi se film. Så da husker jeg at jeg gledet meg veldig. Litt nervøs, tror jeg, kanskje. Nei, ikke så nervøs. Men så kom de bort da, og så vi en skrekkfilm, The Grudge. Det er en av de beste filmene jeg vet. De er så skumle, men det er jo synd at jeg begynte å bli litt forelsket, for det var sånn perfekt å ha en skrekkfilm da. Og så hadde vi sittet litt inn i filmen, og vi gikk nærmere og nærmere hverandre i sofaen, og plutselig var det veldig nærme, og var helt oppi hverandre. Og så husker jeg kysset meg på kinnet. Og tenkte, det skjedde på en måte bare pang, og så bare kysset meg, på en måte. Så det var da jeg forstod at det var litt mer enn, ja, at det var litt, det var noe der, liksom. Så da
ja, jeg synes det var veldig spennende. Og så hadde vi sett 3 filmer, så hadde klokka blitt litt mye. Da måtte de hjem, så da var meg og hun, ja, det var jo hennes jente som var jo der, så da sov vi, og så la vi oss, og da husker jeg at jeg tenkte på han da, og sånt. Så var det jo, der etterpå var det like flott vær, fint vær og varmt og godt, så tenkte vi om vi skulle bade igjen, men denne gangen var det et ferskvann vi skulle bade i. Så da var vi der, og vi der en stund, da skjedde ikke så mye. Jeg husker at jeg tenkte, hvorfor flørte ikke vi nå? Var det bare sånn tull, eller liksom, hva er det nå, liksom? Men så ble det litt mer flørting etter hvert, og kysste litt mer da, og sånn. Og var det lå litt inntil hverandre og sånn. Når vi solte oss. Ja, så da reiste jeg hjem. Jeg skulle jo like ikke hele helgen, så da var det søndag, så da reiste jeg hjem. Jeg husker jo ikke så mye, men tenkte på at litt det som hadde skjedd til helgen og sånn. Og tenkte på, er det tull eller ikke, siden jeg tenkte ingen som kan være interessert i meg. Jeg har jo veldig lavt selvbilde, så tenkte jeg at nei, det kan ikke stemme. Så etter hvert spurte om jeg skulle finne på noe, og det sa jeg så klart ja til. Så snakket vi litt ting for å bli litt kjent, og ja, begynte å bygge seg opp litt mer følelser og sånt, og vi oppførte seg jo som kjærester, vi holdt i hånd og kysste og sånne ting. Men vi var på en måte ikke sånn sammen, for det var litt tidlig å si. Og så ble jeg invitert på date. Så tenkte jeg har aldri blitt invitert på det før. Hva gjør jeg? Skal jeg si ja? Skal jeg si nei? Sa jeg ja. Jeg hadde vært på det før, så ja. Så jeg skulle være nervøs, for jeg visste ikke helt hva dette her var. Så kom dagen nå, og da brukte jeg lang tid på å pynte meg på alle ferdige. Jeg ante ikke hva jeg skulle ha på meg. Det var veldig vanskelig. Skal jeg rette hår, skal jeg ha hår i en hale? Men det tror jeg at vi har krøller, og så jeg husker ikke hva jeg hadde på meg. Jeg tror jeg hadde en kjole, eller et skjørt og fin topp, det var det tror jeg hadde. Og så hadde jeg en brune kåpe på meg. Og så var vi på å spiste pizza, husker jeg. Og da var det veldig fint vær da også. Og det var den 9. mai. Da reiste vi til Sandnes, og så spiste litt og sånt. Jeg var jo så... Jeg tålte ikke å spise så mye, for jeg var litt nervøs. Så, ja. Da var det i hvert fall tivoli, husker jeg. Så da var vi kanskje litt der etterpå vi hadde spist. Og så reiste vi tilbake hjem, og da spurte jeg bare hvor liker vi? Er vi venner? Er vi kjærester? Men jeg ville jo på en måte vite hva dette var. Så at jeg da fant det til slutt ut at det var det vi ville. Det var det vi hadde følt, ikke følt på dag 1, men hadde følt de dagene vi begynte å kysse. Det var da jeg begynte å føle at vi var på en måte det, men vi var på en måte ikke det. Men vi lå på en måte mellom venner og kjærester. Så da husker jeg at da var jeg kjempeglad og sånn. Og ja, men jeg trodde ikke at jeg skulle få meg kjæreste. Jeg tenkte jo hele veien jeg skal være singel hele livet. Men det var fordi at jeg, som sagt, dårlig selvbilde. Jeg tenkte at ingen som vil ha meg, jeg er dum, jeg er stygg og sånt, ingen som vil ha meg. Den der type. Så ja, det var en liten kort historie på hvordan det skjedde. Så det var jo spennende å kommentere i
kommentarfelt om hvordan sånn, ja. Nå døde kameraet mitt litt, så ja, hvor var jeg? Jo, hvis dere har noen historier hvordan dere møttes, så vil jeg gjerne høre det i kommentarfeltet. Enten når dere ser dem inne på bloggen, eller om det er på YouTube, så vil jeg gjerne høre det. Det var veldig spennende. Så da snakkes vi, da skal vi gå og feire torsdagen. Ha det bra!